Ok, vi på en takterrasse her. Jeg tenkte jeg skulle vise dere litt av byen her. Fra taket. Ta det litt langsomt. Her Bosporstredet. Over til Asiasiden der I det fjerne der. Så går vi rundt her, og der har vi Blue Mosque. Så egentlig så det sånn 360 graders utsikt her, rett bortover der vi bor. Og nå har vi sett på taket rett og slett for å gjøre litt research for neste gang vi kommer. Veldig bra. Det bra? Ja, men mener jeg utsikten? Nei, det ble ikke skarpt. Nei, det noe sånn.